Da sitter jeg her i klasserommet og gjør et opptak for å vise frem noen aspekter i Premiere. Så da først bare åpner vi Premiere. Fordi det dukker opp noen skjermer før du kommer inn i selve oversiktsområdet med tidslinjen og hvor du kan se hva som skjer. Jeg bruker da Premiere Test Filer-mappe, hvor vi har noen lyder og bilder. Så da begynner vi med New Project. Og her bare hopper vi rett videre. Jeg kan kalle det for eksempel Foto Novelle 3, fordi jeg har allerede laget to før det. OK. Her kan vi legge da digital SLR for større bilder. Da tar vi da HD 1080, trykk på OK. Da får vi til skjermområdet her. Her kommer vi til å se videoen, her er tidslinjen. Her ser vi effektsområdet. Prosjekt. Her har vi prosjektmappen, sier jeg sånn. Vi går til Media Browser. Jeg har lyst til å finne frem den mappen jeg har på desktopen, eller skrivebordet, gå til brukere, Joakim. Går til skrivebord, og der er O-mappen og null-mappen, dobbeltklikker. Her har jeg masse filer jeg vil bruke. Jeg klikker på første, går til siste, holder en shift, og så klikker. Trekker dette over til prosjekt, fotonovelle, og slipper inn i ruten her. Da ser du plusstegnet. Og da importerer jeg alle de filene. Jeg skal nå... Når jeg hører bakgrunnsstøyet, så er det fordi jeg sitter midt i klasserommet og gjør dette opptaket. Jeg trekker et bilde over på en måte og slipper det her. Du ser den rødpilen, den kan da utvides i forhold til hvor lang det bildet, hvor lenge det bildet skal vises. Eventuelt kan den trekkes tilbake igjen. Og ja, på en måte her som du ser. Jeg kan ta neste bilde inn her og slippe det sånn. Jeg kan zoome inn, du ser at den er valgt, Selection Tool V, som er lignende programmer. Jeg går også til Zoom, Set, og zoome inn på denne måten her for å se nærmere. Jeg kan gjøre alt, da zoomer jeg ut igjen. Alt ut. Ok, hvis jeg har lyst til å ha noen lyder inne her, så la oss si at jeg velger Spotted Owl, og det er det jo. Og nå har jeg lagt den lyden inn her. Og nå kan jeg trykke på play. Og da har vi uglelyden. Og jeg kan stoppe den her. Jeg kan gjøre området her mindre hvis jeg vil det. Da får jeg gapet der. Og da trekker vi den sånn. Og jeg kan også la den til effekt imellom hvis jeg har lyst til det. Og da trykker jeg på effekt. Video Transitions, Dissolve, og her for eksempel Cross Dissolve, som da går imellom bildene. Og da slippes den på enden av et av klippene. Så nå fikk du en overgang her. Nå er det veldig lite bilde, det kan gjøres større ved et dobbeltklikk på det. Og så kan jeg bare trekke ut i hjørnene på den måten her. Nå kan jeg slippe. Eventuelt så kan jeg høyreklikke på bildet her nede i tidslinjen. Og scale to frame size. Da får vi allikevel sorte kanter her. Dobbeltklikker her nå. Så kan jeg gjøre at den tar hele. Trykk på play. Da får vi en fin overgang. Husk å lage. Det er Command S. Da skal jeg vise deg hvordan å eksportere prosjektet. Vi går til File, og Export, og Media. Da får vi opp den boksen her. Og her kan du velge format, det du vil ha det i. Det du starter kanskje på QuickTime. Ta den til H264, for eksempel. Jeg har også da valgt... Her kan vi velge mellom utrolig mange presets.
Jeg har da valgt HD 1080p, fordi det var det vi også valgte prosjektet i. Det var 1080, som er da HD-format. Og da går jeg og trykker på Q her nede. Og da får jeg opp den boksen her. Og der står den ready, og da trykker vi på grønne start. Og nå tar den og eksporterer dette her til et MP4-prosjekt. Der ser jeg at den ligger i dokumenter, Adobe Premiere Pro, og den mappen her, i Documents-mappen. Og da kan jeg bare straks gå til Documents, og da ser jeg at den ligger der, som en ferdig MP4-fil. Da går jeg inn i Documents, og inn i Premiere, eller Adobe, Premiere Pro 6.0, og her da ligger Sequence 1 som en MP4-format. Og med to bilder og to lyder så er denne her på 40 megabyte, som er da, vil jeg si, veldig stort. Og bildene var også store. Så. Ok, da vet du også hvordan å eksportere til MP4-format.